Ja vel, det er dagen derpå i Grenland skisenter. Står han på toppen av det som skulle være NM-løypa. Som ikke ble noe av. Løypa startet med en høyre sving. Og gikk over kanten du ser her borte. Så rusler jeg bort til kanten. Han fortsetter da del 2 av løypa. Så kommer over til her. Her ser jeg merket masse steiner som måtte merkes, greit nok. Gikk jo ned i bånden her av dette partiet, så er det en venstresving som vi ruslet videre ned. Nå står vi da den venstresvingen som jeg nevnte. Løperne kom da altså ned her. Gjennom venstresvingen. Fortsetter videre. Et greit parti her, skulle du tro. Fortsatte da løypa videre nedover her. Og inn i selve hovedbakken. Her kom ned til hukommen igjen fra over den lille steinen der, eller lille brua der, så det er lagt i bru. Og videre inn i hovedbakken. Etter der, etter en krapp høyre sving. Her kom jo da ned og inn i hovedbakken, som sagt. En sving. Så gikk løypa inn i første delen av løypa inn i skauen. Rytterne kommer altså inn i skogen her. Ned i et parti som i mine øyne ser håpløst ut. Og så gjennom skogen og ut i hovedet. Ut av skogen her. Forbi her. Vi er altså oppe i hovedbakken. Og ut på det hoppet. Og opp på det hoppet vi bruker på vinteren. Løypa videre nedover. Så gikk da løypa fra det hoppet der oppe. Over noe svafjell. Og forsvant inn igjen i skogen. Da er vi da inne i skogpartiet. Klart det er sølete her, det er ingen tvil om. Det er en utendørsidrett, og vi kan ikke rå om det regner. Da fortsetter da skogpartiet. Og ut igjen i hovedbakken. Ut fra skogpartiet krysser vi igjen hovedbakken. Hvor vi gikk løpet bortover her. Oppå det hoppet. Nå står vi da oppå det hoppet. Løperne kom altså ut fra skreven der. Inn på hoppet. Ut over kanten her. Over inn i terrengparken på andre siden. Over det hoppet du ser der. Det er da fra siste delen av løypa gikk her. Over hoppkanten. Det her. Og ned mot mål som er ved heisbua. Da var vi i mål. Slutten på løypa her skulle lyre av livet da. Den med hitstrening og diverse. Det ble dessverre ikke noe av. Grenland sykkelklubb har jobbet her fra tidlig til morgenen, pakket ned alt av ting. Det kan vel si såpass at jeg hadde en drøm om å kunne drive heisbasert sykling i Grenland skisenter. Den ideen den fikk seg vel ikke akkurat noen nakkeskudd, men i hvert fall et skudd i kneskåla. Hvis vi skal dra til en gang til, så må det nok være andre som tar initiativ til at det skal bli noe downhill-sykling i skibakken her. Jeg kommer ikke til å gruse opp skibakken for at ikke det skal være søl.
har vi ikke så mye penger, er det ikke i